Hei, alle sammen. Velkommen til video nummer tre i kapittel sju. Og vi skal se noe nytt som dere ikke har sett før i trigonometri. Og det er nemlig tangens, sinus og kosinus. Og alt dette har å gjøre med rettvinklede trekanter. Og da vi skal se først definisjoner. Så hvis dere ser på venstre i rettvinklet trekant ABC, der A er 90 grader. Vi fokuserer på vinkel C. Og en vinkel, det er rommet som er mellom to vinkelbein. Så vinkel C her, det er rommet som er mellom høyre vinkelbein, som er CA, og venstre vinkelbein, som er CB. For å vite om det er venstre eller høyre vinkelbein, det er veldig lett. Du ser AB gjennom punktet C. Okay? Så du ser på side AB gjennom C, og da CB er på venstre side, og CA er på høyre side når du gjør det. Så det som er viktig her, at AC, den side som jeg har gjort i grønn, i den venstre trekanten, den er også lignende i forhold til vinkel C. Og den blå er motstående side i forhold til vinkel C. Så AC er også lignende side til vinkel C, og AB er motstående side til vinkel C. Dersom vi velger vinkel B på høyre side i trekanten ABC, så nå er det AB som er østliggende side til B. Den som er ved siden av. Og AC nå er motstående side til vinkel B. Så veldig viktig å finne ut veldig fort østliggende side og motstående side til en vinkel. Så nå vi skal se hvordan det blir definert kosinus til en vinkel, sinus og tangens. Så kosinus til en vinkel, det er alltid østliggende side. Så lengde til den østliggende side delt på lengde til hypotenus. Sinus til en vinkel, det er alltid lengde til motstående side delt på lengde til hypotenus. Jeg skriver ikke lengde i disse brøkene, men det er lengde av disse sidene som gjelder. Og tangens av en vinkel, det er alltid sinus av denne vinkel delt på kosinus av denne vinkel. Og hvis vi erstatter med de to forrige formlene, finner vi ut at tangens av en vinkel, det er alltid lengde til motstående side delt på lengde til østliggende side. Så for eksempel, hvis vi har denne trekanten ABC som er 90 grader i A, så kosinus C, så det er her, så det skal være AC delt på BC. Fordi AC er østliggende og BC er hypotenus. Sinus C, så det skal være motstående side, så AB delt på hypotenus som er BC. Og tangens, det er østliggende. Så det vil si motstående del på østliggende, så det vil si AB del på AC. Hvis vi tar nå vinkel B her, så kosinus B, det er østliggende, det vil si AB, og hypotenus er BC, så det blir AB delt på BC. Sinus B, motstående AC, så det blir AC delt på BC. Og tangen, det blir motstående delt på østliggende, så AC delt på AB. Nå, når vi går fra en vinkel til sin verdi som kosinus, bruker vi kosinus for å finne det. Som for eksempel, hvis vi har 60 grader, vi finner kosinus av 60 grader. Vi finner at det er 0,5. Så vi går fra en vinkel i grader til en verdi i tall,
Og da vi bruker kosinus for å finne kosinus til en vinkel, selvfølgelig. For å gå motsatt, så det vil si for å gå fra verdi til en kosinus til hvilken vinkel dette tilsvarer, da må vi bruke en funksjon som er cos minus 1, eller arcos, eller acos. Det er det samme. Og det er det samme for sinus, for å gå fra vinkel til sinus A, når vi bruker funksjon sinus. For å gå fra sinus A til vinkel A, bruker vi funksjon det motsatte, som er sinus minus 1, eller aksin, eller asin. Og det er det samme for tangent. Så tangent som funksjon for å gå fra vinkel til tangent, til denne vinkel, og motsatt tangens minus 1, arctan eller atan. Så nå skal vi se noen oppgaver. Så bruk hjelpemidler til å finne tangens, sinus og kosinus til vinkel som er 9 grader. Og da skal jeg bruke GeoGebra, eller CAS, beklager. Jeg skal bruke CAS. Så for å finne tangent til en vinkel, jeg skriver, og det er 9 grader, så 9, og så her grader, og så som cirka. Og da får vi at det er 0,16. Ok, så tan 9 grader er lik cirka 0,16. Så vi vil ikke ha eksakt verdi. Så skal vi finne sinus 9 grader, cirka, og cosinus 9 grader. For de andre vinklene i B og C er det samme prinsippet. Så gå tilbake her. Så da sinus, sorry, sinus av 9 grader, og så trykker er lik, eller som cirka, 0,16, 0,156, og så det var 0,158. Så hvis vi retter her, og sinus 0,156, og cosinus 9 grader, vi går dit, vi skriver cosinus, vi kan også bruke denne funksjonen her, i tastatur, sorry, vi kan bruke den, cosinus, og da jeg skriver 9 grader, som cirka 0,988, så 0,988, veldig enkelt. Hvordan finne vinkeler? Her. Jeg vet at tan A er lik 2,475. Ok. Så da jeg skal bruke den invers, som er tan minus 1. Og her var det 2,475. Og så jeg vil ha det i grader. Så vi må skrive delt, og så grader. Og så som cirka verdi. Og da får vi at det er cirka 68 grader. En annen eksempel. Nå vi skal prøve å finne eksakt verdi til sinus 60 og tan 30. Og da er det veldig viktig til å tegne en rettvinklet trekant, som er 60 grader og 30 grader. Og vi vet i en 30, 60, 90 grader at den korteste side er halvparten av hypotenus. Så da vi velger at, for å gjøre det enklere, at den korteste side er en lengde på 1. Så det vil si at hypotenus er 2. Så da med Pythagoras skal vi finne lengde til AB, den midterste siden. Så da har vi en
i andre pluss x i andre er lik 2 i andre. Så 1 pluss x i andre er lik 4. Så x i andre er lik 4 minus 1, så 3. Så x er lik kvadratrot av 3. Så nå kan vi bruke det vi har lært i forhold til sinus, cosinus og tangens som definisjon. Da vi vet at tan 30 grader, så hvis jeg ser hvor der, det skal være motstående side, så det vil si AC, del på oppsliggende, som er AB. AC er på 1, og oppsliggende er kvadratrot av 3. Hvis jeg ganger med kvadratrot av 3 nevner nå til 1, får jeg kvadratrot av 3 del på 3. Det er eksakt verdi til tangens 30 grader. Hvis jeg prøver å finne sinus 60 grader, da det er vinkel C, og vi vet at det er motstående del på hypotenus, så motstående til vinkel C, det er AB, og hypotenus, det er BC. Så det blir kvadratrot av 3 del på 2, og det er eksakt verdi. Hvis vi skal gjøre det med kass, så da vi skriver sinus 60 grader, og vi trykker alik og ikke som cirka. Og da vi får, hvis dere ser, samme verdi, kvadratrot av 3, del på 2. Det samme med tangens. Neste oppgave. Da vi har denne trekanten, ok, så det vet vi at tan for A, tan B er lik en fjerdedel. Og vi vet at tan B, det er motstående side til vinkel, del på oppsliggende. Og motstående til B, det er AC, og oppsliggende til B, det er AB. Ok? Og det er AB vi vil finne ut. Så da har vi en fjerdedel er lik AC som er 8, del på X. Så da vi ganger i kryss, så 1 ganger X, det er X, og 8 ganger 4, det er 32. Så det vil si at AB er 32. Så da vi gjør den B, vi må finne den vinkel B. Så nå vi vet AB og AC, men ikke hypotenus. Så når vi vil finne ut vinkel, og vi har to sider, og ingen av disse to er hypotenus, da må vi bruke tangens. Fordi tangens, det er et forhold mellom motstående side og oppsliggende side, og er ikke noe å gjøre med på hypotenus. Så da hvis vi tar tangens, ja, vi må finne vinkel B, beklager. Så alt det jeg har sagt teller ikke. Men vi vet at tangens B er lik en fjerdedel. Så for å finne B, må vi finne tan minus 1 av en fjerdedel. Hvis vi gjør det i kass, så da vi skriver tan minus 1 av en fjerdedel som er 0,25. Ok? Vi må ikke glemme å dele med grader for å få svaret. Og da, som cirka, vi finner at det er 14 grader. Ok? Jeg skal ta de to siste oppgavene i neste video. Takk for meg.